Jeg bare pisser litt ut for stupet. Uff. Jeg får ikke se da. Ok. Det var ikke noe kult. Jeg trodde det begynte å regne, men det blåste så mye opp langs fjellsiden at pisset mitt kom opp igjen og regnet ned på meg. Nå skal jeg få de andre til å gjøre det samme. Sånn kan det gå. Bra, vi skal bade etterpå.